hetta har vi snakket om fyrr, at var Paulus prestor, så var Paulus ikke prestor. Så stod, prestene ville ha til at Paulus skulle være prestor, og at det skal være at Jesus skal ha innsett, eller Paulus skal ha innsett en prestastat. Og det skal være en tjeneste og Nye testamentet som øyder å være prestor. Det det ikke. Det det ikke. Og i Rom 15:16 stendte det i King James that I should be the minister of Jesus Christ. The minister. Men så stod minister kan være en hvis du husker om engst, jeg kjenner et året til at jeg bor i Hetland i 5 år. A minister, det ikke a priest. A minister mer som en prætikomever, men en som ordinerer og en kyrkjo, men ikke en prestor. Det stender ikke priest i King James, her stender minister. Det et neutralt år som tangerer nekve mer på til å være en tjenere. Så du. Så la meg vise dere til underfor 13. Rom 15:16. That I should be the minister of Jesus Christ to the Gentiles, ministering the gospel of God. Og her har vi vist der før, hvert gamla danska sier fra 1640, at være Jesu Kristi tjener iblant hedningene, at betjene Guds evangelium. Betjene. Og heter en norsk tøying av King James. Heter norsk av King James. Den viser der. Kom her der. Bibelen av 1611. Det en tøying av King James til norsk. Og hva sier han? At jeg skulle være Jesu Kristi minister. Så han har bare brukt det enske året her. Men hva sier så Dahl og Victor? Ja, lett oss spørre Dahl først. Hvordan tøyer han det her? At jeg skal være offer prestor. Når Krist Jesus har hatt noen og røtja presta tjeneste. Altså, hadde kan Victor ikke ha skrivet. Var Victor ikke en protestantor? Nå, det var han ikke. Åpenbart ikke. At mittelen høytningene skal være offertjenere. Her sier han tjenere, Jesu Krist. Og i tjener som prestor. Humbuk og skræpa. Victor. Og så det til, nå har vi hukst om. Jeg har omgående hukt hva Luther sier her. Her har vi, sier du. Her har vi Luthers av Bibelen. Luthers av Bibelen. De heilige skrift. Nach der deutschen Übersetzung Dr. Martin Luthers unrevidiert von 1545. Heter hans 3 utgava, han døy året etter. Heter fra Luthers hånd, så halder det til det lutherske prester. Vær Luther en ordentlig prester som tid, eller snæra i han og rongte han Guds ord til at stola en prestaskapet, en prestastat, det gjør det han ikke. Her leser vi hva Luther sier i hessen samme versen som Dahl og Victor kalla Paulus for prest. Luther skriver, dass ich soll sein ein Diener, ein Ternere, Diener, Christi unter den Heiden. Ja, zu opfern das Evangelium Gottes, at offra, la bjaua, tjäna, djeva. Men han sier tjänare, han sier ikke prestor. Sjalt Luther, som til sier ståna i lutherske kyrkjena,
vi preston, han stola ikkje tykkara prestastat, gjør så vel. Hva sies for førska King James? Jeg spyr bort. At det skulle være tjener i Jesu Krist til høytningarna, tjenande glede på skapgods. That I should be the minister, tjenare. Nu har vi sli upp i King James Bible Dictionary. Minister, one who serves as distinguished from the master. En som tjener til mostaren. Mostaren tjener ikke, men en tjener, en minister er tjener under en mostare. Og mostar er Herren Jesus, vidransa tjenere. Men hei, hvis man var så bortre at man ståla blindt på språten, hei jeg brukt språten, hva sier språten? Hei jeg haft språten som haksta myndløyga i førska King James, så hei jeg sikkert skriva prestur her. Men det har vi slett ikke gjørst, til jeg har brukt Luther og gamle dansko. Først King James, så Luther og gamle dansko, til det som jeg har steg, og til de tru bøynene førska King James stender av, mest av enske King James sjåvande. Men her stender minister, ensk føreskåret bøk, minister, råherre, minister, det var ikke det, ja. Og så stender nummer 2, hvis det atroen av litt, så sier det prestor. Ja, men til det finnes det ikke andre år, vi har ikke et eukathelst år. Du vet, vi har bare pretikum med vår, etla prestor. Tog at vi er halvkathelsk enn, vil jeg sige. Lutherska kyrkjan i Føroyene er så katolsk som vi vet ikke vet. Søknar, prestor, bla bla bla. Så stender det som nummer 3, tjenare, hjelpar i ambo. Det kunde nekveld være i ambo, men tjenare er til rette året, til å si gamla danska, til å si Luther. Gjør så vel. Og minister kan merkja tjenare. Det visste der, Janne. Til en tjenare. Men tog man blindt, og utan at spyrja etter akkurat hva et året implikerar, skriver man prestor, så implikerar det at den prestastaten er finast ordan, og det er hun slett ikke. Det er slett ikke. Det er så hei Jesus må innsett en prestastat. Han er Nikolaisma. Nikolaisma er det som Jesus sier at han heter i åpenberingen 3:15 alltid det stendur. Han heter Jerry Nikolaitana. Hetta skal du øya. Han råset dem for at det heter Jerry Nikolaitana. Og det var godt. Til Nikolaisma. Det bor i åren, og det året skal tøyast for jeg skilja hva det mener vi. Niko er et hersteka, og lei kommer fra lei, kommer til ensk året leietid. Og det er almuan, palpa, det mener jeg folk ikke. Det at Jesus heter til at ta i 8 folk skils og på sjur, gong skjei åra skola og helst være så larst, og for at herske i folk noen, krevja penger av dem, og dominera deg, og halda deg bort, og likva for dem. Og spela som mittlengång og menn, mittlengåd og folk ikke bruk for noen mittlengång og mann, utan Jesus Kristi, honom aløyna, skal jeg si der. Ja, la meg finne det. Åpenberingen 2:15. Såløs hever to øysene tar som halda godslære Nikolai Ittana, hva ting er hæter. Jesus hæter Nikolaismo. Hva er Nikolaisma? Det er til at ta i en, til geistlighøyden. Geistlighøyden røyser seg opp og ganger funkt her til skulle halda mer oppe. Guds ambo, Guds ombudsmæver. De kjenner ikke godt at han legger hender av det og døyper det og død. Ja. Og så har kvitan krea om halsen og spela kongar. Og så bare annar hvor frelstur. Tar frelstur hyrar, tar frelstur prestaner balsprestar. Og tar prestar som læra transubstantiation, at breie vil til Jesu fysiska likam, og vøyne vil til Jesu fysiska blau, og bæra tann akten at drekka hetta og ete hetta, at det skal hava nekra frelsande kraft. Tar
kannibalister. Tar tryggva tog at vi äta god, og at han akten at äta det her, at her skal ha nekka frelsande kraft, det slett ikke møyningen vi tjøyla. Møyningen enkelt såløys, einfaldlig at han, Jesus er vi givet seg sjálvan, og de som har tidsi møt i honom, de setta seg via bor, de brauta en bolle eller en bita, og de eter oss ned, og de drekker ur samme bygare, og de minnast han herre frelsere som de øya, som døy for de Golgata krosset, som de har tidsi møte. Alt annet kavhøye, alt annet kannibalisme, alt annet balstilbyan. Kannibal, vet du hva det kommer fra? Kannibal, og bal sitter ui kannibal. Og i balstilbyan høyde der nemlig hatta, at tar høyde en fest og offra forskjellige mat til enda goden, og høyde runda vafler, runda køkur, og så skulle det ete et her, og ta på øyne litt opp og signa opp med saulene. Og nå høyde det, til jeg tror til jeg god bo i saulene, kan at det balstilbyaner. Og så høyde det et her, og så høyde det etese frelst, eller etese fyrgiven, og ditten og datten, at det kannibalistisk. Transubstantiation kannibalisma. Tøy katolska kyrkjan, hon en balskyrkja ur endu i annan. Kom ut ur henne, folk mot, sier Herren, og i åpenberingen i Atjan. Kom ut ur lutherske kyrkjene, folk mot, utan så det her var en frelstan, rattboende prest, som ikke en prestur, han ta en hyre. Så det som så og leie gang her, men da det en pastor av en stauren apparat, hvers høtt, ikke omgang tår å si at sodomi synd og til helvets forbannande. Du vet ikke hver bispor stender en gang ut hos borningen. Han har sagt det, så langt som han vil bispor, så kommer han ikke at genga at det vil sikne i kyrkene. Men han kan ikke si klart, han kan ikke halda Bibelen opp og si tog jeg skriva stender. Han tror ikke å si at det synd. Han tror ikke å lese Romerbrevet 8. Eller Judas vers 6, som sier at God dømte Sodom og Gomorra, og han setter tar bøyene fram som en fyredømme, for det er som 17 tøyene fra livet av godlige. Det vil si at gjør det som det gjør Sodom og Gomorra, så får det samme døm som det finner her. Det det som bisper skal si. Jeg sier at det vil ikke langt som jeg vil. Til jeg sier at det vil øyne for, men så langt som jeg vil, så alltid mer, hvis nilton og diplomatiskere sniltøyt, at halda det at det ikke kommer, men så langt som jeg vil skifter ut, så vil det en annan, som falt gjør valgt, og ta kommer det nok. Men altså, han vil ikke standa modell til hverst 8 eller hit. Han vil bare være av milenene, og så sier han til han ferdig, ta kommer det, og ta vet du vel. Men han ikke med deg. Du ikke med deg før du sier, jeg med deg. Og hva myndelag hever han? Jeg tar øynest av myndelag, jeg tror ikke han appellerer til hans kappa. Han bruker ikke Guds ord som myndelag. Ikke jo jasn her, det har vi omgang hørt han gjørst. Han stender ikke rett med inn, etter må ikke gjør så vel. Og da jeg sier kappa i munnen til bisp, så det hans fysiske kappe, ikke hans andlige. Du tar finnes sannlige andlige kappar. Det hvis du sender under tjenest av sånnen om du går til, og du finner en kraft og nøy til det tjenestene, så kan du ha en kappa fra gode, som ånden ser ut han god, og to, og de som kjenner god. Gjør så vel.